Hei og velkommen til en ny video her på min YouTube-kanal. Jeg heter Anders Solum, og dette fotballskills I dag. Det kanskje litt sånn rar lyd her, fordi jeg I en slags bunkers. Nei, ja, det en inndørshall, nemlig hos Fokus Bordtennisklubb. Så her det masse bordtennisbord, ja. Så I dag så skal jeg spille bordtennis. Jeg fryktelig dårlig I det, altså, men jeg skal spille mot en norgesmester, en tidligere norgesmester I bordtennis. Så får vi se hvordan det går, og så hvis jeg får ett poeng I dag, så jeg fornøyd. Her har vi Eirik. Han har verdensrekord I å trikse bakpå, hva heter det der? Håndtaket. Bakpå håndtaket, ja. Det ikke verre enn det. Skal vi se her da. Ja, det her snakker vi skills, altså. Hva verdensrekorden din? 1109. 1109. Så, kanskje jeg skal prøve å slå den etter. Det her ok. Det bra. Yes, da vi klare for bordtennis. Vi I Fokus bordtennisklubb, så det veldig kult at vi får lov å være her. Vi skal spille litt bordtennis, det vil si jeg og Pernille. Du klar for bordtennismatch? Jeg klar. Ja, sist gang så var Pernille med, og da viste hun fotballskills. Åh! Men det dere ikke vet at Pernille tidligere norgesmester I bordtennis. Så I dag så skal vi finne noe som klarer å slå meg. Ja, jeg tror jeg skal slite litt I dag, men vi skal gjøre litt forskjellige ting, og så skal vi spille litt fotballtennis til slutt. Det har vi ikke prøvd før, så vi ser hvordan det går. Du kan ta med deg den, og så kan du varme opp litt med han Eirik. Han tidligere proff bordtennisspiller, og det også han som hovedtrener her I den hallen. Så du kan varme opp litt med han, og du liksom klar til å spille mot meg. Nei, nei, jeg kjører bare etterpå. Og så tar vi en match etterpå. Slettet I dag. Ok, da skal jeg slå rekorden hans til Eirik på 1109. Skal vi se her da. Hvis jeg klarer 5, så jeg fornøyd. Ah! Da 4. Så jeg bare trener I 14 timer til, så har jeg den. Ja. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 23 og 24. Da har Pernille fått varme opp, så hun liksom klar til å spille mot meg. Vi skal spille til 11, første måned 11. Ja. Og sånn det hvis det blir 11-11, du må vinne med 2. Ja, det veldig viktig å huske på det. Vinne med 2. Nei! Det ikke lov. Ennøy? Ja, ennøy. Nei, ennøy. Nei, ennøy. 2-0. Ja. Men her har jeg sett på TV. Yeah.
5-1. 6-1. Jeg fikk 2 poeng da. Ja. Det var ikke verst. Det var ikke verst. Nei, jeg hadde tenkt det ble 11-0, men ja. Jeg veldig fornøyd med 2 poeng. Men hvor lenge siden det du har spilt bordtennis nå? Oi, det akkurat 10 år siden. Ja, 10 år siden. Så vi får ta de 2 poengene der. Ja. Ja. Okay. Nå skal vi kjøre et lite handicap på Pernille. Hun bruker venstre, og så har hun bare lov til å stå på en fot. Vi får se om det hjelper meg. Snakker vi, det var nesten så jeg vant. 11-8. Var ikke så langt fra denne. Men jeg var fornøyd med den ene smashen der. Den var fin. Ja, den tar vi jo seriepriser, for den var så fin. Ok, du klar for fotball-bordtennis, eller hva vi skal kalle det? Veldig klar. Fotballtennis på bord? Ja. Vi har testet litt forskjellige baller, så vi har funnet ut at en sånn plassball er egentlig det beste, men fotballen den ble litt for tung. Så vi kjører samme regler, men først så skal vi bruke hodet. Ja. Ja, jeg tror det er egentlig det som er best å bruke, i hvert fall sett på de proffene på internettet, at de bruker hodet. Er du?
gode. Nei, da var det overlegen. Hvordan gikk det? Det gikk ikke så veldig bra på min del. Det var godt at jeg fikk én seier i hvert fall. Ja, det fortjente. Jeg ble gruset i sted, nå fikk jeg liksom revansj. Skal vi prøve en runde til? Mm-hmm. Og nå sier vi at det kun lov å bruke bein. Hvordan gjør vi med serve? Ja, det liksom vanskelig å serve. Så jeg tror kanskje vi bare sier at på serven så trenger den ikke å ned i din egen, på din egen side. Den går liksom bare direkte over. Ja. Jeg tror det best. Vi prøver. Det her, det gikk ikke bra i dag altså. Pernille, det var ikke din dag i dag. Gratulerer med seieren. Tusen takk. Du var veldig flink i det her. Jeg må trene mer. Jeg føler at jeg har ikke noe skylde på heller, fordi du var rett og slett bare bedre enn meg. Hvis du har forslag til andre ting du vil se på kanalen, andre idretter jeg skal teste, så skriv det i kommentarfeltet. Pernille kommer kanskje tilbake på kanalen senere. Vi håper det. Hun er også norgesmester i noe annet, men det kan vi snakke om neste gang. Takk for at du så på, og så ses vi i neste episode.